inne i det heftet som det står elektronikksett på, så det forskjellige eksperimenter som man kan utføre med spørsmål til. Det en sånn innføring i bruk av byggesett. Og den på norsk. Men byggesettet kan brukes til å bygge mange flere ting, også ting som ikke er med i beskrivelsene som følger med. Til settet så finnes det et eget hefte som på engelsk og beskriver hele 688 eksperimenter som kan utføres med det byggesettet. Så det, du kan holde på i timesvis og herje rundt med det her. Det tar tid å lære seg det, men de enkle tingene de kan man fort få orden på. Her står det navnet på de forskjellige komponentene på engelsk inni det heftet. Og hvis du ser ved siden av hver komponent så står et nummer, IC for musikk, integrert krets på musikk, nummer 21, sant? Så hver av komponentene som i settet har sitt nummer, mens hver av ledningene, på dem står det hvor lang de er, bortsett fra den minste da, som det ikke er plass til en nummer. Den fyldige innholdsfortegnelse, den ikke så veldig god, fordi det brytes ikke opp i emner og temaer i denne innholdsfortegnelsen. Men her en fortegnelse over alle de tilsammen 688 eksperimentene som beskrevet. Og det som fint med den, at her har vi tegninger for veldig mange av de her eksperimentene. Altså, hvis man blar opp på en tilfeldig side inni her, så ser man tegninger. Det står også små beskrivelser til hvordan du skal gjøre det på engelsk. Så man bør kunne engelsk, og man må bla tilbake til navnene på de forskjellige komponentene for å finne ut av hvordan de forskjellige eksperimentene her inne i det heftet skal gjøres. Hvis man ikke er veldig god på det i engelsk og har forståelse for alle de faguttrykkene som brukes med navn på komponentene. Så veldig bra hefte det her, synd ikke på norsk.